I Kolonial.no så bygger vi verdens mest effektive handelssystem for å gi frihet til flyt i hverdagen til folk. Mange tror at vi bare er en dagligvare-app på nett, men vi bygger all teknologien selv i alt fra kundeopplevelse til lager og distribusjon. Vi skal revolusjonere en hel bransje, og det er ikke gjort i en håndvending. Hver sommer så inviterer vi studenter på innsiden i Kolonial.no til å være med på denne revolusjonen. Studentene skal være med å løse viktige, reelle oppgaver oss, som vi ønsker å ta ut i produksjon og bruke til kundene våre. For at de skal ha gode forutsetninger for det, så bruker vi ganske mye tid sammen med studentene på å gi dem en god innføring. Om de er hos kundeservice, eller om de er med å plukke eller kjøre sjåførene våre i starten, så tenker vi det skal gi dem en god forutsetning for å jobbe med konkrete problemstillinger i løpet av sommeren. Når vi løser problemer i Kolonial.no, da jobber vi tverrfaglig. Det er først da det ordentlig funker. Det samme forventer vi av studentene våre, hvor de skal jobbe i tverrfaglig team på oppgavene sine med designere, utviklere, data scientister og analytikere, slik at de kan løse komplekse problemstillinger sammen. Det er utrolig gøy å se hva de klarer å få til i løpet av en sommer når de jobber på den måten. Det som overrasket meg mest med sommerjobben her i Kolonial, det er å se hvor mye de har under panseret og mye forskjellig teknologi de har. Det jeg tar med videre fra Kolonial er erfaringen fra en toppmoderne teknologistack og erfaringen av faktisk se hvilken verdi det man skaper har for sluttbrukerne. Jeg kan anbefale å jobbe her fordi man blir del av et ungt og ekstremt dyktig miljø av utviklere og designere. Og så er det kult å føle at man er med på å lage fremoverlente løsninger.